kostyme. Den tok jeg av meg når jeg kom til City, eller før jeg gikk inn på Amfi. Fordi jeg skulle se... Dette skal ikke redigeres bort. Å jo. Ja, alt. Heia, velkommen til Emil, Patrick og hun der, sin videoblogg. Amy Pia heter hun. Fordi jeg skulle se hvor mange dag nummer tre, eller to. Egentlig nummer tre. Det er nest siste dagen for innlevering. Ja. Nest siste dagen for innlevering, så det her blir nest siste bloggen vår. Egentlig for innlevering. Det er den siste dagen før innlevering. Siste dagen før innlevering. Det er mange som bruker oss til det nå da, når vi har kostymer på meg. Så det blir egentlig nest siste bloggen vår. Tenk oss. For denne sesongen. Jeg vet ikke hvor mange sesonger vi planlegger å ha. Hver dag. Isabella, vi er litt lei av deg og den stemmen din. Vi har hørt på deg konstant i tre dager. Fire dager, faktisk. Har du kalender? Jesus, det er tre igjen. En til mamma. If you call me mom, one more time. En til pappa. Mor din. Tusen takk. Og en til lillebror. Jeg har sett en liten visse mann. Jo. Du må ikke miste hodet. Oh god, it's lost one of its balls. One ball, Jim. Your balls are showing. Your balls are showing. My ball. Should I put a notch in there? That would have been funny. Aha! Inside joke. Bowling. Jeg skjønte det, for jeg spiller Minecraft. Nei. Dashing through the no. Dashing through the no. Vi har en eksamen å gjøre. Ja, det er sant. Vi har eksamen å gjøre. Ja. Ja. Og dagens konkurranse er her på Zoom. Hva er 288 delt på 182? Send legg svaret ned i the wiggly room. The wiggly room. Comment section. Rett der. Der. Jeg har lagt det der. Der, akkurat der. Yeah. Om vi bare fikk en bedre eksamen på hver gang vi lander der, så hadde vi faktisk stått på denne eksamen. The meta moment of the day. Velkommen til... Så det var butikken og kjøk. Og da så jeg det var en film der som hette Shihiro og heksene. Og jeg kjøpte den. Og det var liksom begynnelsen på alt av min asiatisk. Noe som hadde kostet meg, da tenkte jeg, ja, det vil jeg. That was the meta moment of the day. Ok, nå skal alt handle bare om meg. Herregud, dagen min startet med at en stygg jævla sjåfør hadde parkert på min plass. Og jeg hadde ingen sted å parkere min bil. Etter det stod vi og gikk litt rundt oss. Så jeg måtte parkere sånn 100 meter unna på en sånn studentparkeringsplass. Og da ble jeg skikkelig sur. Så gikk jeg la meg. And then you rape someone. Ja. Hver dag. Og det var alt om min dag. Back to Emil. Skal vi avslutte med det totalbildet fra utsiden? Knut Jørgen Rød Ødegård. Sikkert. Han begeistret. Han ringte sikkert artig på oss. Det er med du ringte svømme i kveld. Det var det store med du ringte svømme i kveld. Åh, Jesus. Det som er ikke fattende, vet du. Det er det egentlig ikke meteoritten som lager lyset. Det som skjer er at energien
av meteorittene som vi faktisk ikke ser da, får friksjon i atomene rundt, som da lyser opp, og det det vi ser. Det hadde ikke vært flott å ha en jobb der man så entusiastisk, i stedet for oss som bare sitter her. Double meteorite storm. Oh my god. Double meteorites. What does it mean? Jesus. Vi må ut. Don't you like when I almost broke your fingers? You fit, ta a dip to black. Altså, vi skulle bruke en YouTube. Ja, gjør det. Nei, skal ikke vi ha det sånn som det her? Don. Det var... Skal vi kutte musikken også? Det var sånn. Dyk. I have no idea what I'm doing. Hey, hi, Josh. Okay. Hello. Patrick? Yeah. Yeah. Oh. Inspirational sources. Mm-hmm. A berry so. Emil ser jo så glad ut. Se på han. And I was filled with joy. Er det kopp kakao? Nå må vi jo ha en sånn der bombshell. Videoen ferdig! Bombshell? Da må vi ha en bombshell, og så gjør vi det. Videoen ferdig! Jeg har ikke noe bombshell på meg i dag. Noen vanlig BH. Jeg vet ikke, det virkelig en typ? Ok, det var ganske tom. Men vi skal jo egentlig ende med en bombshell. Omkjøpelsen er ferdig! Jeg vet ikke om vi røper adressen til Amy. Nyland! Nei! På høyskolen. Nei! Følg med i morgen. Hva er kandidatnummeren vår? Jeg har nummer... Du har nummer 1. Nei, det må vi ikke si, for vi er så anonym. Det er ikke det som passer på. Ok. Nei, men... fikser du... Next time. Se hva som skjer. Komediegjengen. Those rockets. Skal vi ikke ha snudden, hva skal jeg se?